Yes. Jeg heter Christer Aas, jobber i Making Waves. Vi har vært et team der som har laget VGTV for Windows 8, som nå ligger ute på Windows Store. I en første utgave så jobber vi fortsatt med VGTV. Så vi får se litt konseptskisser på det vi skal jobbe videre med. Vi fikk en utfordring på å lage VGTV på veldig kort tid, for å bruke det for å inspirere andre apper inn i storen. Og den utfordringen tok vi, og fikk ut en utgave veldig tidlig. Men det har gitt oss noen erfaringer som vi bygger videre på. Så jeg tenkte jeg skulle snakke litt i dag om, hvilke erfaringer vi har gjort med å jobbe med kunde og prosessen med å skape en app fra idé til slutten. Da. Forhåpentligvis ikke slutten, men starten på fortsettelsen. Skal si litt om VGTV bare først. VGTV har per nå 1,2 millioner unike brukere hver uke. Det er ganske mange brukere. Det er 4 millioner videoklipp som vises ukentlig. Og dette er på dagens plattform. Windows 8 regner jo ikke med ennå i disse tallene. Dette er tall som er før Windows 8-appen kom. Og det er jo heller ikke så voldsomt mange nedlastninger i forhold til det vi forventer etter at Windows 8 er ute på åpne markedet for alle brukere. VGTV er nå den eneste mediatilbyderen i Norge som tilbys på 5 plattformer. Og da snakker vi web, mobil, iPad, nå Windows 8 som en av de 5. Samsung Smart TV og Altibox. Og det er veldig spennende. Og VGTV produserer altså 23 egne serier. Og VGTV per nå publiserer jo veldig mye via web, via artikler. Det er veldig mye sånn ad hoc publisering av nyhetsklipp. Og erfaringen har gjort seg at det er vanskelig for brukere å finne ut av, følge med på serier og liksom finne ut av hva er egentlig innholdet til VGTV. VGTV ønsker å bygge en merkevare som er sterkere som VGTV. De ønsker å være mer en konkurrent til de andre mediekanalene i Norge. Og da blir en app til Windows 8 en viktig del av det, gjennom at Windows 8 blir tilgjengelig for de aller, aller fleste som har PC på jobb eller hjemme. Eller en tablet, forhåpentligvis, etter hvert. Så selve prosjektet, når vi fikk utfordringen, så hadde VG en del mål med det prosjektet. Og det er å øke antall visninger, øke antall besøkende eller antall personer som ser på klipp, fortsette å bygge VGTV som merkevare, og være den mest brukte entertainment-appen i det norske markedet, er et mål. Det er et ganske stort mål, men det er et mål å strekke seg mot. Ikke minst bruke Metro Guidelines og Metro altså Windows 8-plattformen. Det er litt sånn skummelt å bruke metro-ord om dagen. Så vi får se hva det ender på til slutt. Men i hvert fall bruke det til det fulle potensialet, altså sånn som bruker forventer at appen skal oppføre seg, ved å bruke guidelinesene, men samtidig bygge merkevaren til VG. Så der har vi i Making Waves sett en del på utfordringer i forhold til grafisk design og interaksjonsdesign, og hvordan vi kan på en måte tweake appen best mulig. Da har vi et team. Jeg er ikke inne i det. Jeg er utvikler og rådgiver i det prosjektet på 100%. I tillegg så har jeg hatt med meg en interaksjonsdesigner på 50%. En grafisk designer, 30%. Vi har hatt en prosjektleder som med en gang man har mer enn én, og flere som skal koordineres, så trenger vi en prosjektleder for å sørge for at vi har ressursene til rådighet mens vi jobber. Den har vi hatt på 20% gjennom hele prosjektet. Og så har vi hatt en strategirådgiver. Vi har en egen strategiavdeling som jobber tett med kundene våre. Og det er liksom, hvordan skal vi angripe denne applikasjonen? Hvordan skal denne applikasjonen passe inn hos VGTV i forhold til alt det andre de driver med? Hvordan skal VG kunne bruke denne til å selge produkter og tjenester og så videre? Det er ikke så lett for en utvikler som meg da, alltid å tenke på. Så har vi i tillegg, veldig viktig, selve produkteieren VGTV, med de ressursene han trenger.
han eller hun. I dette tilfellet var det han. Og da prøvde jeg å skissere prosessen, da. Den første fasen vi lagde VGTV. Det gjorde vi altså på 5 uker. Effektivt 5 uker. Og da har jeg prøvd å tegne opp her, sånn. Skulle prøve en sånn der... Prøve en sånn liten penn. Ser man den der røde dotten som dukker opp der nå? Ja, ikke verst. Det jo utvikler meg i dette tilfellet. Som da med i hele prosessen i 5 uker. Det en del steg vi har gått igjennom. Det første vi gjorde var å deklarere altså noe som vi kaller for mission statement og scenarier. Og mission statement du skal lage et hovedformål med appen. Finner du flere hovedformål med appen, så kan du ha flere apps som skal løse det. Så må du finne hva er det denne appen skal gjøre, da. Og det kan ofte bli litt sånne pompøse ting. Det er ikke så lett å finne. Du vil gjerne gjøre flere ting i appen din, men det er viktig å ha et fokus som man strekker seg mot gjennom alle versjoner. I tillegg må vi ha noen scenarier, sånn at vi kan brekke det opp i personas og på en måte følge en historie gjennom applikasjonen. Vi måtte også hente inn krav i løpet av den første uka i forhold til brukere, infrastruktur, ja, salg, ressurser, guidelines, altså alle mulige ting som kan påvirke applikasjonen vår på et vis, da, som vi har avhengigheter til. Og dette blir jo da prioriterte features som kommer da inn i applikasjonen etter hvert. Så kommer vi inn i en utviklingsfase, hvor vi da utvikler et konsept og design for hver feature vi har blitt enige med kunden om å lage. Og vi går inn i implementasjonsfase og testing. Og så repeterer vi da for de x antall features som vi skal produsere på de 3 ukene. Og dette går ganske hyppig, disse syklusene. Vi kan implementere en feature på 2 dager, eller 3 dager, i løpet av de 3 ukene. Det blir en del features, jeg skal komme tilbake til det. Og siste uka gikk egentlig mye mer til sånn release til Windows Store, godkjenningsløpet, se at vi følger guidelines, teste applikasjonen, sørge for at den ikke krasjer, og så videre. Og da ser man at interaksjonsdesigner og prosjektledere, strategier, rådgiver, kunden, alle sammen veldig delaktige i første fasen. Da vet vi ikke hva vi skal lage. Alle sammen må sitte og snakke sammen og krangle litt og le litt og hele pakka i løpet av den første uka. Mye som skjer. Veldig spennende også. Og grafisk designer også innom og kommer med litt input i forhold til guidelines. Men interaksjonsdesigner helt sentral. Helt sentral der, sånn. Og vi ser videre, altså i de 3 ukene, så alle innom og toucher i perioder. Utvikler jo da hele tiden, og på mange måter styrer prosessen og vet, rapporterer hele tiden. Hvor langt har vi kommet? Hva trenger jeg som utvikler av grafikkfiler, av konseptskisser? Når jeg ferdig, når skal kunden innom og sjekke at dette som forventet? Sånn at vi også kan gjøre justeringer. Så at kunden veldig tidlig inne for hver eneste feature, og vi inviterer kunden bare på en kaffeprat, eller på en prøver å gjøre det ikke så formelt hele tiden, fordi vi heller har kunden ofte innom for å snakke om hvordan applikasjonen skal være. Så kunden innom et par ganger i konsept før vi lager det, og med en gang vi ferdige å lage det, for det kjapt jo endring på konsept. Og da har vi også strategirådgiver inne, og grafisk design på slutten av konseptet for å starte designet. Designet overlapper litt inn i implementasjon, hvor det da stort sett grafisk designer og utvikler som jobber sammen for å gjøre ferdig denne featuren. Helt komplett med design. Og i testing så både kunde, strategirådgiver, alle sammen inne for å sjekke at alt ok og gjøre de feil og mangler som skal være. Nei, rett opp de feil og mangler som eventuelt dukker opp. Og så gjør vi dette ferdig før vi da slipper det til storen. Det spørsmålet vi stiller oss, det sånn, hva skal applikasjonen være? Hva formålet med applikasjonen? Hva skal appen være best på? Hvilket innhold har vi? Hva burde vi ha av innhold i applikasjonen? Og hvordan skal brukerne oppleve applikasjonen? Vår mission statement
Den er stor. Den er litt sånn pompøs. Men det er noe vi strekker oss mot. VGTV skal være det beste stedet som du finner og hygger deg med underholdning som du elsker. Altså, det er noen viktige ting her. Altså, det skal være best på underholdning. Og du eller jeg er veldig viktig. Det betyr at vi har fokus på å pushe underholdningen så godt som mulig. Men samtidig skal vi gjøre noe personlig som gjør at vi kan tilpasse applikasjonen vår kanskje, at vi kan få den underholdningen til å passe til oss. Så det er mission statementen til VGTV på Windows 8. I tillegg så må vi ha noen scenarier. Og da er scenariene våre, de er egentlig veldig detaljerte. Det er med personas, det er med store fortellinger om hvordan brukeren skal oppleve applikasjonen for disse forskjellige scenariene. Men titlene på det er på en måte, finnes det noe spennende her i det hele tatt? Greit, det er et utgangspunkt, og så former vi en historie utifra det. Og da dukker det opp forskjellige features og muligheter som vi må dekke opp i applikasjonen vår, eller kanskje ikke. Kanskje vi oppdager at det må dekkes opp i en annen applikasjon. Det kan også være at jeg vil se mer som dette. Det er typisk relaterte ting, relaterte medier. Det kan være VG-medier, det kan være andre medier, kanskje. Og så kommer vi litt på sosiale aspekter i tredje scenariet. Så vennen min liker dette her, da kommer hun definitivt til å like dette også. Det kan også skape mange spennende muligheter som applikasjonen må løse. Så de tingene vi landet på i første versjon, så vi visste at det må vi ha, det må vi løse. For det første, vi har 5 uker, vi må bruke det eksisterende API-et mot VGTV. De har et ganske stort API fra før, hvor de kan tilby alt mulig av innhold, både progressiv nedlasting og adaptiv streaming. På alle mulige formater. I tillegg så har de en veldig stor kategoristruktur for alle seriene og for alle klippene. Og alt dette er på plass. Så det var få tilpasninger de trengte å gjøre for at vi skulle komme i gang. Det var også en forutsetning for at vi skulle kunne levere dette tidlig. Det ene vi gjorde var å sette en forutsetning. Vi skal støtte progressiv nedlasting. Det vil si at applikasjonen i dag tilpasser seg ikke linjehastigheter og sånne ting. Vi kjører bare full trøkk på beste MP4-filer som er tilgjengelig i applikasjonen. Og det viser seg å være utrolig raskt. Konsekvensen er selvfølgelig hvis du er på 3G og sånt, så vil du måtte betale en regning hvis du ikke har fast pris på data. Det er sånne ting som man må se på i kommende faser selvfølgelig, og hvis vi skal støtte adaptiv streaming etter hvert. Vi skal selvfølgelig støtte vanlig navigasjon fra startsiden eller hubben til enkeltklipp og serier. Vi skal kunne navigere alle klipp i en serie. Vi skal kunne dele klipp til alle mulige kilder. Vi skal kunne søke på klipp. Så det er sånne basisting som må være på plass i første versjon. Så konsept og design. Vi var så vidt inne på de første sesjonene. Vi har brukt veldig mye designguiden til Microsoft. Og vi er flere fra MakingMe som har vært på trening, offisiell trening med Microsoft på dette her, for å lære mer om det og få det innunder huden. Rett og slett for å kunne utfordre prinsippene litt, kunne kjenne litt hvordan vi kan bryte regler hvis vi ser behov for det, når det er hensiktsmessig. Og det skaper en del utfordring, men det er veldig, veldig, veldig nyttig ressurs å bruke denne. Med en gang du skal ha inn en knapp eller en kommando eller forskjellige typer funksjoner, så brukes oppslagsverk med en gang for å se hva er det designprinsippene sier. Kan vi bruke det? For det er viktig å gjøre dette konsistent på tvers av applikasjonen i Windows 8, så at brukerne finner fort fram til de samme funksjonene. Så jobber vi mye med konsept. Det er sånn typisk konseptskisse. Vi har hundrevis av disse. De er kjappe å lage. Den versjonen som ligger ute nå har ikke noe personifisert innhold i det hele tatt. Der er det redaksjonelt innhold, og det er mest sett og sist publisert og sånt nå.
I fremtidige utgaver så ønsker vi at brukeren skal kunne styre hva man vil ha på startsiden selv. Du skal kunne abonnere på serier. Du skal kunne få pusha serier du følger med på, som en toast notification i Windows, som en tile notification. Så at du kan, du trenger ikke å gå inn i appen for å følge med når det kommer nye episoder. Du får det bare helt automatisk. Hvis det nyheter du interessert i, så abonnerer du på enten en spesiell nyhetskategori, eller på nyheter generelt. Da vil du få pusha alle nyheter inn på desktopen din, men det skal brukerne kunne velge selv. I tillegg da vil du kunne få oversikt over de seriene du abonnerer på, og kunne redigere de. Du vil kunne få håndtere favoritter, sist sette klipp, se senere, og så videre. Så utnytter vi horisontal navigasjon, så du kan scrolle bortover og utforske det vanlige innholdet ellers. Her et eksempel på semantisk zoom. Og den har endret seg sikkert 5-6 ganger i møte med kunden. Fordi kunden kan ha andre oppfatninger av hvordan dette skal være enn både jeg som utvikler og interaksjonsdesigner. Så vi endrer den sikkert 3-4 ganger internt og 3-4 ganger sammen med kunden. Men det går veldig fort rundt en kaffekopp, så det er bra. I tillegg så ønsker vi nå i neste versjon introdusere mer filtre. Det er veldig mye data på VG, men du skal kunne vi ønsker ikke å navigere på tvers overalt. Som på en nettapplikasjon så har vi mye kontekstuell navigasjon, så du kan navigere alle veier. Men vi skal holde oss til prinsippene rundt enkelhet, at du skal kunne navigere deg inn og ut igjen til startsiden. I dette tilfellet så har man klikket på en sånn hovedtittel her oppe, hvor det står for eksempel sport, hvor det da finnes flere underkategorier. Og da vil du lett kunne filtrere det på den type klipp. Hvis dette er fotballklipp, så kan du filtrere og så endre innholdet seg. Så vi kommer til å introdusere en del flere sånne funksjonaliteter, uten å skape for mye knapper. Det er man opptatt av i prinsippene. I tillegg så kommer det en del kommandoer på appbaren. Det ble nevnt appbaren tidligere, så den ønsker vi også å utnytte. Og workshopet mye rundt hvordan det skal fungere. Vi ønsker å personalisere mye. Da dukker det opp funksjoner som mine abonnerte serier, mine favoritter, mine spillelister og så videre, som du kan dele. Men det blir mye funksjoner, og det blir mange, mange ting som kan dukke opp her. Så her blir prioriteringer igjen, så ikke vi skal løse alt, men vi må finne det viktigste som applikasjonen skal løse. Der har vi ikke landet enda hvordan vi skal gjøre ting, men det er en sånn kontinuerlig prosess vi jobber med. Vi jobber også med å forbedre, altså hele tiden, hvordan kan vi presentere et klipp, hvilken serie det tilhører, hvordan skal vi utnytte whitespacen i applikasjonen. Og vi har startet med en veldig sånn konservativ variant av løsningen, hvor vi bruker tilene, vi bruker firkanten og så videre. Nå ønsker vi å se litt på hvordan vi kan jobbe videre med det grafiske designet, og fremdeles ha en grid, en ganske strukturert grid i forhold til guidelines, men gjør noe grafisk som er litt mer spennende. Og det dukker flere og flere applikasjoner opp på storen som forsøker det. Og der ser man litt av kompleksiteten. Altså når man først begynner å se hva skal denne appen gjøre, da? Hvordan skal brukeren navigere seg rundt, og hvilke funksjoner har du, så blir det ganske mange skisser til slutt, og det går piler alle veier. Men det er veldig veldig nyttig å ha mange workshopper med kunden, det har vi god erfaring med. Og det er nyttig å tørre å kaste skisser, kaste ideer helt, starte på nytt, hele tiden forenkle og prioritere. Og derfor hjelper den mission statement og scenariene oss hele tiden til å holde fokus. For det er fort når vi begynner å drille ned i enkeltdetaljer, at man detter litt ut, og applikasjonen bare vokser og blir veldig sidetung på et eller annet vis, så man mister litt fokus. Så bruk mission statement og utbrodere scenariene, og la de være en slags grunnbok på hvordan applikasjonen skal oppføre seg hele veien. Så et eksempel på skisse går over til grafisk design, hvorfor det er viktig å ha med en grafisk designer. Det er jo nettopp for å få riktige fontstørrelser, riktig uttrykk, bygge merkevaren, kommer veldig sterkt inn der, i applikasjonen. Og det er, dette er egentlig bare enkle eksempler på hvordan grafisk design kommer inn i de forskjellige nivåene på
applikasjonen. Dette to serieplakater for eksempel, og vi ser litt på hvordan vi kan utnytte da, den horisontale bredden I applikasjonen for å gjøre den litt mer spennende og presentabel. Jeg kan ta og vise, det mange her som har lastet ned VGTV-appen? Vi kjører, det ikke så veldig mange, nei. Det blir kanskje flere etter hvert. Og så lurte jeg på, det mange her som, de fleste utviklere, eller det folk, interaksjonsdesignere, det noen her? Det en, veldig bra. Grafisk designer? Nei. Eller andre som ikke utviklere? Hva driver du med? 3D-grafikk, ja. Ja, det spennende. Nei, men det bra. Vi kan se på applikasjonen, så du vet hva vi snakker om. Kan vi se. Vi får den til å kjøre. Der. Der. Da har jeg installert VGTV, og nå kjører jeg ikke den fra Storen, og kjører jeg en som har utviklet litt videre fra den som ligger på Storen. Og vi forventer å lansere den før 26. oktober, når når ting blir lansert. Så det blir spennende. Kommer neste fase. Skal vi se om det nett her da. Ser ikke helt sånn ut. Nei. Det faktisk ikke nett her nå. Jeg skal prøve å koble opp på nytt her. Bare til øyeblikk. Der, kanskje, skal vi se. Nei. Har du to gas I? Ja, den. Ja, har du en... Sånn. Har du med til fatet, eller? Ja. Ja, da har vi oppdaget det samme selv. Ja. Ok. Greit, vi har ikke noe nett. Har du en annen? Ok. Ja. Vi kan gjøre det kjapt på en annen måte. Skal vi se. Skal vi se, med to skjermer. Så, der! Da har du tatt opp en video da, før I dag, om hvordan det funker. Har litt erfaring for tidligere prestasjoner at nettet kan dette ned. Sånn. Så da åpner vi VGTV-appen. Det kan hakke litt da, for nå den videoen, ikke live. Og da ser vi en oversikt over redaksjonelt innhold til venstre, og så det egentlig de samme kategorien av videoene som du ser på vgtv.no, som ligger bortover, som vi da har laget et grafisk design på, et uttrykk som for å prøve å få frem både kategorier, men også de mest aktuelle videoklippene innenfor hver kategori. Så nå har vi navigert oss ned til humor. Nå går vi inn på Weltschmerz, eller hvordan man sier det, og ser på det. Da starter videoklippet rimelig raskt. Nå hakker det litt grann, her sånn. Nå kjører jeg inn I en simulator. Og den også litt sånn... ja, den kjører ikke like smooth som når man kjører ordentlig på devicen. Det kan man også være klar over når man utvikler. Da har jeg en sånn touch-variant, og så kan man kjøre den opp I fullscreen. Det går sånn, så vi kan si det går sånn. Vanligvis. Det var en bra videoklipp jeg fant der. Der har vi den. Da vil vi alltid laste relaterte videoer, og det gjør vi da asynkront, som Tore var inne på I forrige video. Så vi prøver å... gjør litt ting ved siden av det hovedfokuset, som å spille videoklipp. Så hele tiden så fyller vi på med relaterte ting.
Nå bygger vi også inn at du kan sortere på ulike ting. Siste sett 24 timer, da er det veldig mye nakne kropper, stort sett i alle kategorier, på VGTV. Vi kan se siste sett alltid. Nå er vi på sport, er vi det? Skal vi se. Der ja. Det var noe sånn skeppaguri et eller annet på sport. Men vi prøver å tilgjengeliggjøre innholdet på en mest mulig ryddig måte. Så når du på sport, så du på sport. Vi skal ikke kunne navigere da plutselig til humor. Det er bevisste valg vi har gjort i forhold til designprinsippene. Vi ser hvor det bare videre. Bil og motor. Nå har vi gått inn og se på alle klippene på en serie. Og akkurat sånn som det ser ut nå, så er det, liksom, det er sånn basic altså Windows 8-applikasjon. Men det fungerer veldig godt da. VG har testet dette mye internt. Vi har testet med en del brukere som opplever at videoklippene er mye mer tilgjengelige. Det er lettere å finne fram. Det er mye raskere å bruke appen enn deres egne nettsider som de jobber med veldig for å strukturere innhold og så videre. Vi har egentlig brukt det samme API som de bruker på nettsidene, men gjennom Windows 8 og Metro-guidelinesene, så opplever man hele VGTV som et rikere medie. Du får pushet klippene på en helt annen måte, og vi klarer å hoppe over en del navigasjonssteg som brukerne må ta på nettet. Rett og slett ved å presentere både kategorier og aktuelle klipp, litt blandet, men på en ryddig måte. Ja. Det var synd jeg ikke kunne vise den live, men det var bra vi hadde litt video. Skal vi se. Ja, tenkte jeg skulle være litt teknisk også, siden jeg mest tekniker her. Skal vi se, den holder fremdeles på her. Der. Nå ble jeg ikke skal snakke om akkurat de samme tingene som Tore. At vi overlapper litt. Men vi har hatt veldig god nytte av JSON.net, som ble nevnt som en god ressurs. Vi har også begynt å se på Windows Azure Mobile Services for VGTV. Og det er veldig spennende. Jeg har vært i kontakt med utviklingsteamet i Redmond, som er veldig åpne for å... de synes det er veldig spennende når norske apps begynner å ta i bruk de tjenestene tidlig. Ønsker å se på våre erfaringer også med det. Men det skal være et... Tanken min er at det skal være en tjeneste som skal kunne serve både Windows 8, Windows Phone, iOS og Android. For det er et bygd på standard REST-API. Av rammeverk da, så har vi har jo startet med dette her i Consumer Preview, Release Preview. I de forskjellige versjonene, API til Windows 8 har endret seg en del underveis. Derfor har vi valgt å gå vekk fra å bruke tredjeparts MVM-rammeverk og den type ting for å utvikle. Vi prøvde å utvikle så enkelt som mulig i koden. Rett og slett for å få... For å ikke få for store forandringer fra versjon til versjon. Så vi bruker Layout Aware Page, for de som kjenner til det, i standard i en sånn app man starter opp. Vi bruker også Microsoft Media Platform, altså Player Framework, som ligger på Coplex, som medieavspilleren vår. Den er i kontinuerlig utvikling hele tiden, og der er det også støtte for adaptive streaming. Og reklame som også blir viktig for VG, som vi også må håndtere etter hvert. Vi bruker JSON.net, og nå kommer mobile services for personalisering, favoritter, den type ting ønsker vi å lagre der, i den servicen. Og vi bruker Windows Live SDK for autentisering av brukere, for å gjøre den prosessen så sømløs som mulig. Jeg skal snakke litt om JSON.net og litt fort om mobile services. Hvis man ikke har brukt JSON særlig før, så kan det være greit å bruke en sånn type... Det finnes noe på nettet, det finnes flere verktøy på nettet, men det er, hvis du får et eller annet API da, så skal du bruke fra kunden sin side. De har veldig ofte API-er fra før. Så kan du ta den JSON-informasjonen du får ut fra et eller annet kall du gjør. Og så kan du putte det enten URL-en eller selve JSON-informasjonen inn i denne her, og så får du generert ut C#. Det er enkle klasser. Det sparer litt tid for å sitte og få dette her helt syntaksmessig riktig. Allikevel så må vi gjøre noen sånne småting i applikasjonen vår.
Det ikke nødvendigvis alle propertyene du har i klassen din at, som finns i JSON til enhver tid. Så det, når du skal serialisere og deserialisere, altså det vil si at du får dette her som en tekststreng, og så skal du da få objekter som du skal jobbe med. Kan du markere da med JSON.net hvilke properties som finns og som du ønsker ut av denne tekststrengen til å jobbe med videre. Og da kan man også legge merke til, siden jeg jobber med C-sharp og SAML i denne applikasjonen, så ligger det en observable collection som er veldig viktig å få på. I dette tilfellet, path er på en måte alle URL-ene og adressene til de forskjellige videostrømmene. Men hvis en sånn oppdaterer seg underveis mens applikasjonen kjører, så vet applikasjonene kan vise de endringene ut til brukeren med en gang. Så gjør vi noen sånne smarte ting som alltid arver fra en baseentitet, som vi kaller det. Da kan vi legge en del felles funksjonalitet. Vi kan gjøre sånne ting som kan legge merke til at på hver eneste property så må vi også legge inn at vi gjør en notified property changed når propertyen endrer seg. Og den arver vi herfra. Det er en sånn liten hjelpefunksjon vi har laget. Så det vil si at vi sier fra til applikasjonen at dette propertyen og til rammeverket at denne propertyen har endret seg. Og det kan være en titel, det kan være andre typer data, ting vi ønsker å endre på mens brukeren bruker applikasjonen. Og så vil det kunne gjenspeiles i brukergrensnittet automatisk. Ja, og det er egentlig ganske enkelt å bruke. Vi har brukt async await patternet sammen med JSON.net for å hente data. Det vi kan se her er at vi bygger opp en URL mot VG. Dette er ikke en ordentlig URL, jeg har faket den litt. For å hente siste, hva er det vi henter her? Vi henter relaterte videoer til en video-ID. Og da har du typisk en URL fra den kunden du jobber mot, eller det API du jobber mot. Og så sender vi dette inn til denne fellesmetoden som vi har laget. Den tar imot denne URL-en. Den oppretter en HTTP-client. Den kaller på denne adressen med HTTP-client, async. Og så venter vi på responsen. Da kan vi bruke responsen på neste linje, som da vi får en JSON-string. Det er altså en lang tekststreng med masse data om, som inneholder masse videoer. Det kan være 100 videoer med alle mulige metadata som titel, lengde, antall visninger og så videre per klipp. Og all den dataen henter vi altså ut på denne enkle måten. Og så sier vi JSON convert, deserialiser til da dette, en sånn type struktur. Og så vil vi få objekter som vi da kan returnere tilbake og jobbe med. Og da får vi en observable collection med videoer. Og denne collection kan vi da, altså dette er i den siden i applikasjonen vår som henter videoene. Så på siden så sier vi at denne view-modellen, sin relaterte videoer, så henter vi relaterte videoer asynkront med dette video-ID. Så vi sier at det video vi spiller akkurat nå ønsker vi å få hente alle relaterte videoer. Og så databinder vi i designfila vår. Så databinder vi mot den samme propertyen, related videos. Og så har vi en grid som vi da har designet sånn som vi vil at den skal se ut. Sånn som, og viser titel, og viser hvilke kategorier det inneholder, og så videre. Så databinder vi mot den relaterte collection i viewet vårt. Og på den måten så, ja, dette er en template som trenger ikke gå inn i, men på den måten så vil det da den henter opp disse videoene i applikasjonen. Så det er på en måte ikke så mye kode som skal til for å konvertere JSON-data fra et API til endelig resultat. Det er egentlig den koden jeg viste nå. Windows Azure Mobile Services, det er ikke så lenge siden det kom. Det var et par uker siden omtrent, noe sånt. Det har vi begynt å se på, og det er noe vi ønsker å bruke i applikasjonen fremover. Nå skal vi bygge inn favoritter og spillelister og den type ting. Det gjør det veldig enkelt for oss å utvikle raskt og sikkert. Og det er veldig tilrettelagt for Windows 8.
Det bygges også SDK-er til iOS og Android, så det lett å komme i gang der også. I det tilfellet her så kan jeg bare vise kjapt hvordan en sånn ser det ut når du setter i gang mobile services. Du sier C-sharp eller JavaScript her forløpig, og her kommer det helt sikkert for de andre språkene også. Hvordan viser det hvilken token du trenger, og hvilken kode du bare skal klippe inn i applikasjonen din, i app-filen din. Og så lager jeg et eksempel på at du trenger egentlig bare lage en entitet, helt enkel entitet, som du pusher til, eller inserter i mobile services, på denne måten. Fyller du med noe data, insert async. Det som da skjer, sånn som det er satt opp default, er at den vil opprette tabellen dersom den ikke finnes. Den vil opprette kolonnen du trenger, basert på typene. Og den vil sette den itemen, og du får det samme itemet tilbake med ID fra tabellen. Og det funker, faktisk. Det betyr at du kan lage koden din først, og så kan du få opprettet det du trenger i mobile services etterpå. Og så kan du skru av den dynamiske skjemageneratoren hvis du vil det, etterhvert. Men det gjør det veldig, veldig raskt å dekke de behovene man trenger i en applikasjon. Og disse dataene lagres i en SQL-database ute i skyen. Så man kan skalere, og man kan migrere, og man kan integrere og gjøre det man vil med denne databasen. Så for en sånn push-funksjon, så dette er på en måte bare en kjapp greie gjort, men vi ser for oss at vi skal ha en tabell hvor VG, hver gang de publiserer et videoklipp, så skal de sette inn nødvendige data som vi trenger for å pushe informasjon til klientene, Windows 8-klientene, inn i en tabell. Samtidig så vil alle som fyrer opp applikasjonen sin, VGTV-appen, vil si hvilket device-ID de har. Device-ID er noe som applikasjonen har, og som en melder inn og legger en tabell her sånn. Så vi ser at alle VGTV-brukerne vil havne i en sånn tabell, så vi har oversikt over hvem de er. Og vi knytter det mot Microsoft Accounts-ID, eller Windows Live-ID, som det heter før, som du er logget inn med på Windows-maskinen din. Sånn at vi vet, kan bruke dette til for eksempel abonnement på serier. Det vil da si at vi kan koble sammen kategori-ID, enten det er nyheter, eller det er fotball, eller det er forskjellige serier, mot Windows Live-ID. Så kan vi slå opp hvilke maskiner er det du har, for du kan jo ha 10 apper på forskjellige maskiner av den samme appen. Og da kjører vi push til alle de 10, pluss alle de andre brukerne i hele Norge. Og hvordan skjer push da? Jo, det er også i mobile services. Mobile services bygger på, altså scripting-språket der er JavaScript. Så det er et språk som de fleste kan bruke. Det ligger en del tutorials ute på allerede, på hvordan det skal brukes. Dette er et JavaScript-eksempel, hvor det da kommer inn et item. Og det kan da, dette er da til den tabellen push-content, som da inneholder titel på klipp, video-ID og så videre. Og vi da looper gjennom alle device-ID-er, det vil si alle VGTV-appene som finnes i Norge. Og her skal vi også bygge inn at vi krysssjekker om du abonnerer eller ikke. Og i noen tilfeller så kan vi pushe innhold til alle, avhengig av viktigheten på klippet. Den vil loope gjennom og kalle på Windows Notification-serveren til servicen til Microsoft, som er en åpen, gratis tjeneste. Og den vil sende en toast, image and text notification. Skal vi se. Og den vil da dukke opp på den måten. Ups. Sånn så vidt. Skal vi se. Kanskje den kommer tilbake? Tror du det? Der var det. I det tilfellet her så var det høydepunktet fra Champions League-finale. VG publiserte klippet, jeg abonnerer på sport. I det tilfellet så vil Mobile Services pushe det til mine klienter blant annet, fordi jeg abonnerer på den serien. Og det er satt opp på den måten med scripting i Mobile Services. Det er en spennende måte å jobbe med Mobile Services på. Ja, konklusjonen på dette er at Windows 8 er en... først og fremst, vi er veldig glad for å jobbe med Windows 8. Vi synes det er veldig spennende. Kunden liker det veldig godt, vi liker det veldig godt. Det er effektivt plattform å jobbe på.
Og det gir oss egentlig alle muligheter for å gjøre veldig mye. Vi synes også Metro som designspråk fungerer godt når vi skal presentere medieinnhold. Og det synes jo VG også, som jeg har vært inne på. VGTV og brukerne mener det fungerer bedre enn web og andre plattformer. Det har til og med vært nevnt, kan vi ikke gjøre dette på iPad? Det er jo en interessant tanke. Og det, det var ikke noe godt eksempel i dag, men det er superrask oppstart og innholdsnavigasjon. Vi har bevisst ikke cashet innholdet på appen, fordi VG pusher klipp hele tiden. Men det er veldig, veldig raskt. Men det er avhengig av at man tester hele tiden også, at API leverer og skalerer i forhold til brukermengden. Og må teste på alle mulige linjehastigheter selvfølgelig også. Ja. Så alle er entusiastiske og er spent på Windows 8-releasen som kommer snart, for å se hvordan applikasjonen utvikler seg. Vi kommer til å jobbe videre med denne, sammen med VG, for å gjøre mest mulig ut av applikasjonen. Og gjøre nye spennende ting med den. Er det spørsmål? Yes. Ja, kjør på. Bruker dere søkkontrakten? Ja, det gjør vi. Ja, det fungerer veldig bra. Jeg skulle egentlig vise det også, men jeg får ikke gjort det nå, tror jeg. Men ja, det er enkelt å implementere. Måten vi bruker søkkontrakten på nå er at vi bruker en lenke til VGTV sitt nettsted. Så passer vi på å fylle vgtv.no med nødvendige metadata for å skape innholdet, for eksempel i en mail. Så si at man sørger for at det ligger bilder og så videre på nettstedet som man refererer til i kontrakten. Så vil det hentes opp når mailen da genereres fra nettstedet. Vi kunne også putte inn innhold som blir vist og definert titel og sånt automatisk, men vi trenger ikke å gjøre det. Fordi titlene og ingress og sånne ting er godt nok på nettsiden. Så der kan man også vurdere litt hvordan man skal gjøre de tingene. Nå blander jeg sammen med deling. Så jeg svarte egentlig på delingsspørsmålet. Jeg håper det var et delingsspørsmål. Søk bruker vi også inne i appen. Vi bruker Charles-menyen. Vi har valgt å bare bruke Charles-menyen. Vi håper at det blir en funksjon som folk bare vet at det er der. Det er derfor vi ønsker å hjelpe til at det skal være en funksjon som er tilgjengelig for Charles-menyen. Gjorde dere noe kvantitativt måling gjennom analytics? Er det noe analytics i appen? Ikke per nå, men det er noe vi ser på etter hvert. Og det kommer vi til å se på hvordan vi skal gjøre målinger av brukere og bruk etter hvert som brukermassen øker. Foreløpig så er det ikke så veldig kvantitativt med 300 utrullinger. Har dere prøvd å sende video fra appen til en annen skjerm? For eksempel til en TV som har Xbox-koblet? Nei, men det har vært diskusjon i workshopene våre. Og det er en av de tingene vi ønsker å se på, ikke nå i denne releasen, men kanskje i releasen etter. Og bare dele skjermbildet over til smart-TV-en din og til andre enheter som støtter det. Det skal funke, tror jeg, ganske automatisk gjennom device-channel. Ja, det er jo delen av og den type støtte som bygges inn. Så det vil fungere mot veldig mange deviser. Mm. Så det er derfor vi ønsker å gjøre dette. Altså, den fem-ukers syklusen du så, det er på en måte én fase. Ser vi for oss at det kan bli mange faser. Vi kanskje endrer og bryter opp og kaster ting, ikke sant, og er iterative. Prøver å tenke nytt hele tiden. Mm. Ja. Kodebase. Kode som dere skriver i seg selv. Ja. Trenger dere støtte kun Windows 8, eller det finnes også en sånn portable del? Akkurat nå så har vi ikke noen portable del. Men vi snakker om å kunne se på mobilstøtte og sånne ting. Det er viktig for oss mot alle mulige kunder egentlig, å kunne se på det og gjenbruke kode, aller helst så mye som mulig av koden. Så Portable Library er selvfølgelig en viktig del av det. Men i dette prosjektet har vi ikke brukt det, for dette er en foreløpig enkeltstående app. Og så vil jeg trekke ut. Vi har ikke arvet noe kode. Vi har bygd fra scratch. Vi startet med de malene
malene fra Microsoft, og så har vi revet ned en del og bygd opp litt nytt, og egentlig fortsetter å gjøre det. Mm. Andre spørsmål? Nei, da takker jeg for meg.